Hallo, velkommen til JavaScript-kursen. Nå skal jeg vise dere hvordan du endrer CSS-en ved bruk av JavaScript. Vi starter med å lage en ny mappe. Jeg gir en navn. Endring av CSS. Åpne Visual Studio. Open folder. Åpne den mappen du lagde, som er innom. Vi lager en ny fil til index. Vi skriver index.html for HTML. Lag en til fil og kall den script. .js for JavaScript. Så i Visual Studio Code er det en liten shortcut. Hvis du skriver inn en sånn, og så trykker Enter, da vil alt dette skrive inn, så ja. Jeg gir en titel navn. Kall det Endring av CSS. Gi en overskrift. Må jeg skrive inn hello world. Så åpner vi nettsiden. Så skal det vise litt da. Og gi en underskrift også. P. Sånn. Hei på deg. Kommer litt da. Gi dem en ID fordi vi skal bygge den for å endre CSS-en og stylen til elementen. Skriv overskrift. Også her skal du bare skrive ID og lik tekst. Etter det kan du gå inn på JavaScript-filen og skriv inn Dokument. Dokument gjør sånn at det er et objekt som gir tilgang til alle HTML-elementene i et dokument. Skriver punktum get by ID. Dette gjør sånn at den henter ID-en til filen HTML. Så det vil hente ID-en til overskrift og teksten. Så vi bare kopierer ut den. Så må vi gjøre dette, sånn. Så henter vi ID-en til overskrift. Så skriver vi punktum style. Style viser at det er en CSS. Vi kan skrive color for å endre fargen til teksten. Og hvis du bare skriver like, sånn, og så red, så vil overskriften endre seg til rød. Men det virker endre seg på grunn av at vi ikke linker JavaScript-filen. Så for å linke må vi skrive inn script. Source. Skriver navnet til script-filen som er script.js. Sånn. Så vil overskriften endre seg til rød farge. Vi har lyst til å endre fargen til underskriften vår. Ja. Så det er bare å kopiere litt til koden. Så paster du. Da skriver vi tekst her. Så vil teksten også endre seg farge. Hvis jeg skriver blue, vil det endre til blå farge. Vi kan også endre størrelsen til teksten hvis du bare skriver kald. Du må bare fjerne litt da, så kan du skrive family, eller skrive size, font size, og skrive inn sånn 100 px, så vil overskrift se veldig stor ut. Nå har jeg
visste dere hvordan du endrer CSS-en ved bygg av avskrift.